Ulrik Wisløff har laget et 7+7-ukers treningsprogram som ligger fritt tilgjengelig på våre nettsider ntnu.no/serg. Programmet er gjennomførbart for hvem som helst, og selv de som aldri har trent kan sette i gang. Har man trent litt, kan man starte noe lenger ut enn uke 1. Programmet består av kondisjonstrening med både intervalløkter og roligere turer i tillegg til styrketrening av store muskelgrupper. Man får også tips til hvordan man kan øke hverdagsaktiviteten.